Vi er ikke født med en bestemt intelligens, men kan utvikle oss hele livet. Og akkurat det skal du fortelle barnet ditt hvis du vil at det skal få et lærende tankesett. Samtidig skal du unngå å skryte av at barnet ditt er intelligent eller talentfull. Ros heller innsatsen barnet ditt gjør. Men nå tenker du kanskje at ja, men barnet mitt er faktisk veldig talentfull i musikk eller idrett eller et fag på skolen. Og kanskje er det riktig. Men ingen kommer langt med bare talent. Det varer bare en liten stund. For å komme videre så må vi øve. Derfor er det lurt å oppmuntre innsatsen fra dag 1. I denne videoen forteller jeg om hvordan et lærende tankesett kan være en nøkkel til suksess. Jeg heter Hanne Finstad og har jobbet med lærende tankesett i mange år gjennom mitt arbeid i Forskerfabrikken. Jeg ser at barn får større pågangsmot når de lærer om tankesett. Og det jeg forteller dem, det er at hjernen vår er akkurat som musklene og lungene. Den må ha trening for å bli bedre. Klikk på lenken under, så får du flere tips fra meg om hvordan du kan hjelpe barnet ditt å få et lærende tankesett. Barn som flyter på talentet kan fort gi opp når fremgangen stopper, og de må øve for å komme videre. Et lærende tankesett er til stor nytte når vi møter motgang. Da gir vi ikke opp, men vet at innsats lønner seg, og at det er lov å feile. Ta for eksempel en studie fra 2019. Her deltok nesten 12.500 elever fra 65 ulike skoler i USA. Halvparten ble tilfeldig valgt ut til å få undervisning om lærende tankesett. De fikk vite at akkurat som vi kan trene musklene, kan vi trene hjernen. Og at tenårene er en periode i livet hvor det er ekstra stort potensial for å utvikle hjernen. Den andre gruppen elever fikk også undervisning om hjernen, men ikke kunnskap om lærende tankesett og effekten av trening. Etterpå viste det seg at de som hadde lært om lærende tankesett, hadde større sjanse for å fullføre high school. Og blant faglig sterke elever så man også en endring. Her var det flere som valgte å ta et kurs i vanskelig matematikk enn i kontrollgruppen. Lignende funn er gjort hos norske ungdom. I neste video skal jeg fortelle om hva som kan skje når barn har et lærende tankesett, og når de har det motsatte, et låst tankesett.